du kan være trygg på at du kjøper en miljøvennlig bolig. Vi vet ikke hvor lenge vi skal ha bil, da. Så det jo i hvert fall praktisk med heis rett opp fra garasjen. Så velger den som kommer rett opp til alt på et plan. Det tror jeg blir bra for oss. Hm? Ja. Vi liker at det bygget med allergihensyn. Godt inneklima er viktig for oss med allergi. Og da ikke bare mot støv. Hvordan megler du når et par skal gå fra hverandre?